I går så fylte jeg 20 år og hadde bursdag. Jeg filmet litt fra den dagen, så jeg lagde en liten vlogg, men den ikke så veldig lang. Og så skal jeg prøve å få laget mer vlogs nå til høsten. Men grunnen til det ikke har vært så veldig masse vlogs nå er fordi det har vært så fint vær og jeg har vært mye ute og skate. Men her er uansett litt av vloggen. Håper dere liker den. Kos dere! Det er bedre, for det er mye mer plass å gå imellom der nå, og sånn ser rommet ut nå. Jeg kan lage en room tour en dag til dere. Etter det så går jeg ut og skater. For jeg har ikke så veldig mye video fra denne dagen eller bursdag. Jeg bare skater litt, flyter litt i byen. Men jeg skal love dere at neste vlog som kommer, den blir helt awesome. Jeg er veldig stoka på denne siste Olly Norton. Den ble veldig bra, synes jeg. Så det var vloggen på bursdagen min. Det var ikke så veldig lang for dere, beklager. Men jeg hadde en fin dag. Like for neste vlogg. Da skal jeg hoppe til havet med skateboardet mitt, som dere ser. Ellers så er vi snart på 1000 abonnenter, som er helt sykt. Tusen takk for støtten. Ha det bra.